Og nå, Bård Hoksrud, nå skal du holde deg fast. For begynner det å bli 6 år siden, så sto jo akkurat her ute, i valgboden til Dagbladet. Ja, ja, ja. Du var ganske stor i kjeften, egentlig. Men vi har det nå. Følg med, så skal vi se hva du sa i valgkampen 2013. Ja, nei, Fremskrittspartiet er garantisten for at vi skal bygge nye veier. Vi skal bygge det uten bompenger, og vi skal ruste opp kollektivtilbud. Vi skal bygge T-banetunnel. Vi skal få på plass tunnel i Oslo, som er viktig for kollektiv. Og det kommer vi til å gjøre i en ny regjering etter 9. september. Det blir en offensiv regjering. Er det et ultimatum? Ja, definitivt. Dette er en viktig sak, og vi skal bygge både vei og bane uten bruk av bompenger. Ja, dette var ljug. Det var i hvert fall at jeg har tatt litt mye Møllers tran, tenker jeg. Det er sikkert noen sier. Men poenget er jo... Når du blir konfrontert med det, er det litt ekkelt. Det er klart at jeg gikk litt langt. Jeg var litt for stor i kjeften. Men det er jo sånn, altså, når man diskuterer og driver politikk, så driver man politikk for primærpolitikken. Og det er jo ikke tvil om at Fremskrittspartiet ikke ønsker bompenger. Så som jeg sier, selv om vi gjerne skulle sett at det var mindre, enda mindre, og at den avtalen var enda bedre for bilisten, så var dette faktisk et veldig godt skritt i riktig retning. Men vi skulle gjerne gjort enda mer.